Jeg er sikker på at hvis han også har fått like mange øl som deg, så har han gjort det tvert. Legg det ut på YouTube! Ja, det tror jeg Hege og Stoy fikk ganske... Har du noe mer rommet du skal ta ut da? Jeg kom hit her og har røkket på meg. Det er varm på den ene enden. Det her er vi å gå til. Hold den. Skal hold. Og riv den. Tør du til backflip?